Takk, takk. Da har vi ikke lyden også. Takk for invitasjonen. Det er jo morsomt å snakke om fornybar. Og både mulighetene og restriksjonene som er i det markedet. Jeg jobber i et selskap som heter for Entelios. Og jeg jobber med forretningsutvikling, og hovedoppgavene er blant annet fornybar, bærekraft og miljø, men også en god del teknologi, for det er det det handler om. Jeg sitter også i et forum som er opprettet av NME, der vi er en del ressurspersoner fra både bransjen, men også folk utenfor bransjen, som fokuserer på det de kaller fremtidens nett- og kraftbransje i Norge. Når det gjelder foredrag i dag, så har jeg sagt at fornybar, og da tenker vi i denne setting mest sol, muligheter og restriksjoner. Og mulighetene er mange, som vi kommer tilbake til, men restriksjonene er der, og det er gjeldende regler i form av lov, forskrift og konsesjonsvilkår, som vi må vite om før vi setter i gang. For mange setter i gang, uten å vite hva som møter de, og det kan bli en veldig dyr lærepenge. Så det er noen viktige punkter å ta med seg på det. Kort om Entelios. Vi er et datterselskap i Agder Energi-konsernet, hjemmehørende på Sørlandet i utgangspunktet. Vi er tredje størst produsent av vannkraft i Norge. Vi har et ganske stort nett. Vi har et stort markedsselskap, så vi leverer blant annet rundt 25 terawatt-timer til kunder i Norge og Norden. Og vi har virksomhet i hele Norden, og også vi har kjøpt oss inn i sentrale Europa i form av Tyskland og Schweiz, og mye av hensynet med det er å lære mer av fornybarbruket. For der skjer det, og der har det pågått i lang tid, og den kunnskapen må vi klare å trekke hjem til Norden. Der har vi gått ut i verden og prøver å lære mest mulig hva som skjer i Europa. Og hvis man ser på strømprisene siste uke, så er de laveste nå på 3 år, og det skyldes tysk fornybarproduksjon, som siver opp i det nordiske kraftsystemet. Det er verdt å ha med seg i dette bildet, for hele det europeiske kraftsystemet er et fysisk nett som henger sammen, og produseres det mye fornybar i Tyskland, så kommer det også oss til gode. Tilsvarende på vinteren så kan vi produsere vannkraft og sende tilbake til Tyskland hvis de ikke har tilsvarende produksjon der. Så det er stor grad av utveksling i hele Europa. Entelios er størst på næringskunder i Norden, så vi jobber blant annet med fylkeskommunen her og mange kommunene i Østfold. Og vi omsetter for rundt 7 milliarder i året, med rundt 145 ansatte. Så, er da spørsmålet. Global utvikling og fremtidig prisutvikling. Flybar, det er relevant tema, og det kommer. Denne oversikten er hentet fra en McKinsey-rapport nå, som ble utgitt i 2019. Her ser dere utviklingen i fornybar i årene som kommer. Dette er altså forventninger. Og vind og sol har i de senere årene bidratt med 50% av ny produksjonskapasitet i verden. Så det er ganske bra. Sol og vind forventes å vokse med 60 ganger og 15 ganger til 250. Så ja, det er ingen tvil om at det kommer. Så spørsmålet er hvordan kan alle egentlig bli en del av dette. Og etter 2035 så anslår de at mer enn 50% av energiproduksjonen i verden vil være basert på fornybare kilder. Så dette er en global trend, og den vil før eller senere gjøre seg gjeldende i Norge også. Vi ligger langt etter sammenlignet med mange andre land. Det som også er interessant, og dere har sikkert hørt om det, er prisutviklingen på sol og vindkraft. Den går ned. Og den har vært
massive reduksjoner i årene som kommer. Men hvis vi ser også på hvordan vi forventer den prisutviklingen på det å skaffe seg sol, hvordan den vil bli fremover, så ser vi at i 2019 så koster det 37 euro for å produsere 1 megawatt sol. Det er det du kan kjøpe anlegget for og produsere det, det koster deg det. Ser vi i 2030 så har det en forventning på at det skal reduseres til 22 euro. Og så går vi helt til 2050, så er vi nede på 15 euro. Og det som er interessant med dette her, er at en ting det blir billigere å investere i fornybare kilder som tiden går. Samtidig så vil fornybar være en så dominerende kilde at det er den faktoren som setter prisen på andre energikilder. Grenseverdien settes av fornybar. Så det vi kan også forvente at energiprisene i verden og også i Norge og Norden kommer til å følge noe tilsvarende reduksjon, så det tradisjonell energi og vannkraft må også tilpasse seg dette prisbildet. Og vi har mer enn nok produksjon energi i Norge. Det er allerede rundt 5-6 terawatt produksjonsoverskudd. Det kommer til å øke til rundt 20-25 terawatt i årene som kommer. Så det er mer enn nok energi. Og derav vil prisbildet på energi bli billigere i årene kommer. Så når dere lager dere prognoser på å investere i fornybar, så må dere anta at prisbildet på energi kommer til å gå ned. Det kommer ikke til å gå opp. Det som kommer til å gå opp, er antagelig nettleie og offentlige avgifter knyttet til energi, og så kommer tariffene effektsiden av energibildet til å gå opp. For det vi har for lite av er effekt. Og effekt er energi målt i sekund. Og de store svingningene på effektuttaket, det er det som er problemet med kraftsystemet. For det er den ene timen når alle skal ha varme den 22. februar hvert eneste år, da går alt av produksjon, og da er alt nett presset til det ytterste, og det er den ekspansjonen i infrastruktur som koster milliarder av kroner å gjøre. Så effektnivået er det som er utfordringen. Og det medfører at tariffregimene kommer til å bli lagt om i årene som kommer. Til høsten kommer det en høring fra NVE som tar opp en tidligere høring her omkring omlegging fra tradisjonelle energitariffer for husholdninger til større grad effekttariffer. Og da må vi betale på høyeste uttakspunkt i stedet for et kilowatt-time forbruk. Det som er gitt den prisutviklingen her, så ser vi at man i Norden, i Sverige, har tiltakspakker som gjør at pågangen og installasjonen er veldig stor. Tilsvarende ser vi ikke i Norge. Og de støtteordningene man hadde på sol, de er mindre attraktive nå, og man får ikke støtte til solinstallasjoner på samme nivå som tidligere. Før fikk man i stor grad mye bidrag for å drive teknologitesting og utvikling og implementering, men den tiden er forbi. Så når dere skal gjøre investeringer, så må dere tenke på at dette må være lønnsomt for dere selv, og dere må kunne regne det hjem med et konservativt anslag på kostnadsutviklingen for det å kjøpe energi fra nettet i året som kommer. Med den veksten her, så når verden allikevel ikke ambisjonene om de målene de har satt på klima, for klima og temperatur. Så selv om det ser mye ut, det er ikke tilstrekkelig til å nå de målsetningene som ligger der. Og det er alvorlig. Ser vi på Norge, så har vi noe som heter plusskundeordningen, og det har dere sikkert hørt om. Formålet med denne ordningen var å forenkle kunders mulighet til egenproduksjon, samt salg av overproduksjon. Det var hensikten med ordningen, og det ble introdusert i 2017. Hvis man benytter seg av plusskundeordningen, så trenger man ikke konsesjon for produksjon, og man trenger ikke å søke omsetning for den salget av den energien som lages.
Det ofte små anlegg, og det stort sett husholdninger som kommer inn under ordningen. Og hovedgruppen denne 3-10 kW produksjonsanleggen. Ja. Utfordringen blir for større anlegg, der areal tilgjengelig, og det gjelder landbruk, borettslag og den type aktører som har mye areal, men som da til dels ikke faller under bestemmelsene på ordningen. For det som viktig her, at du skal aldri mer produsere mer enn at du holder deg under 100 kW tilbake til nett. Og da, det egentlig på sekundnivå. Det ikke snitt per time og sånn, men det egentlig på sekundnivå. Og så kan du ikke ha konsesjonspliktig anlegg, det vil si på nett, eller du kan ikke selge energien til andre enn din strømleverandør. En kjøper av den energien. Det en strømleverandør. Nettselskapet får ikke lenger til å kjøpe. Da slipper du konsesjon. Hvis du selger strømmen din til andre enn strømleverandøren, så må man egentlig søke omsetningskonsesjon, og da faller du utenfor denne ordningen. Og da blir du som produsent å beregne, selv om anlegget bare på 2 kW. Så praktisk i praksis er det små anlegg. Det husholdningene som nyter godt av den ordningen i dag. Og det energileverandøren som kjøper overskuddet. Ser vi på restriksjonene rundt da, det å være energiprodusør, så er det mange. Vi har først og fremst energilovforskriften. Og så er det dette med konsesjon for ulike typer virksomhet. Er du produsent av energi over en viss størrelse, så må man søke konsesjon til NVE. Og hvis du har ytelser over visse nivå, så må du også faktisk melde den produksjonen inn på dagsbasis til markedet, eller til de som skal planlegge nettdriften. Har du også legger du eget nett over en viss utsettelse, så må man søke konsesjon for det å også være nettoperatør. Tilsvarende selger dere en kilowattime til andre i en kraftleverandør, så må man søke omsetningskonsesjon. Og så i tillegg så er det konsesjoner for etablering av markedsplasser. Og hvis det omfattes av konsesjonsvilkårene, så kan du ikke bruke plusskontoer. Bakgrunnen for disse strenge reglene er først og fremst sikkerhet. Strøm er helseskadelig hvis det bygges nett og infrastruktur som ikke følger standarder og normer. Så sikkerhet er viktig. Det andre er forsyningssikkerhet. Alle elementer som kan kobles på nettet eller produsere energi kan være med på å forstyrre nettdriften med risiko for blackout. Og en blackout koster fort mange millioner kroner i hver gang det skjer, og det vil man unngå, siden det er viktige samfunnsmessige oppgaver som henger og bruker strøm. Og så er det dette med den store utfordringen med kraftsystemet og aktørene, er all den fornybaren som kommer, den er mye verre å kontrollere. Været påvirker det. Det er vanskelig å fastslå hvordan været blir, og det å faktisk da kunne regulere produksjon og forbruk på sekundnivå blir stadig mer komplisert. Jo mer fornybar vi får inn i det norske kraftsystemet, jo vanskeligere blir det for Statnett og andre nettoperatører til å balansere hva som er faktisk produksjon og faktisk forbruk i sekundnivå. Og hvis vi får avvik der, så trer vernet inn, og da blir det bedre. Da blir det sånn. Og det er det man må gjøre på. Derav er det veldig sterke regler rundt det å faktisk produsere og være egen produsent. Hovedprinsippene i regelverket omkring både å være produsent og ha forbruker finnes i det at man skal ha individuell måling, det vil si måle eget forbruk, du skal måle egen produksjon. Og hver enkelt kunde som er koblet da til nettverket skal på basis av den målingen kunne treffe egne valg om hvem man vil kjøpe strømmen fra. Og det er et grunnleggende prinsipp.
for lovgivningen. Det skal fremme konkurransen omkring og forbedre prisbildet på energi. Det gjelder både forbruk og produksjon. Og man har avviklet ordningen omkring fellesmåling som man hadde for noen år siden, spesielt rettet mot borettslag. Og hele poenget med det var å bevisstgjøre hver enkelt forbruker omkring kostnader om når han bruker strøm, slik at han i teorien kan tilpasse seg prisutvikling og også da påvirke eget forbruk. Dette prinsippet med om individuell måling er også viktig i forhold til fordeling av kostnader med drift av kraftsystemet. Det er som danner basis. Du skal betale for den energi og effekten du tar ut av systemet, og det skal hver enkelt gjøre. Tilsvarende det å produsere inn medfører også en belastning på kraftsystemet, så det skal også være en avregning i forhold til det. Så hele grunnprinsippet er at man ikke ønsker kryssubsidiering mellom brukergrupper der, derav ikke felles avregning. Det skal gjøres individuelt. Denne sikkerheten omkring strømforsyningen er viktig for da samfunnet, og derav var det også ikke tillatt med denne det de kaller virtuell netting. Virtuell netting vil være å kunne slå flere strømmålere i et borettslag sammen, og ha ett produksjonsanlegg som liksom bare fordelte seg ut på alle, men det prinsippet falt. Nå kommer det en høring som tar opp den, for det har vært ganske stort politisk påtrykk omkring denne virtuelle nettingen. Og det går jo opp at man ønsker å avregne flere målere, virtuelt, ikke fysisk. Men man gjør det i en database som der alle måleverdiene ligger. Og denne kommer nå til høring igjen til høsten. Tidsmessig netting er heller ikke lov. Det vil si, i dag så måler vi all produksjon og forbruk stort sett på timesnivå. I 2021 så kommer det tidsintervallet til å være per 15. minutt. Så da måles forbruket til hver enkelt av dere per 15. minutt. Det er det som er basisen for fastsettelse av pris og mengde og vervekostnad. Det vil medføre at svingninger i effektforbruket vil få en høyere pris, med mindre man tilpasser seg. Tilsvarende vil produksjonen også få et prisgrunnlag per 15 minutter. Og da er det avhengig av hva markedsbildet blir på pris per 15 minutter for å kunne optimalisere inntekten for egenproduksjon. Denne høringen som kommer er basert på at det var politisk vilje til å i hvert fall gå en ny runde med borettslag og tariffer. Effekttariffen i den første høringen ble ikke godt mottatt, så den går på en ny runde nå til høsten. Tilsvarende gjelder dette med fjerning av fellesmålet av anlegg for borettslag. Den kommer også ut på høring. Og det kommer da innspill på at flere enn borettslag skal få kunne bruke fellesmåling, det gjenstår å se. Påtrykket blir nok ganske stort, men det skal nok ganske mye til for at vi bryter de viktige prinsippene omkring enkeltmålinger, og også gjelder for produksjon. Det er ett unntak til dette kravet om individuell måling. Og det er det som kalles fellesmål til anlegg. Gårds- og grendeverkene har sitt utspring og bakgrunn i dette med mikro- og minikraftverk. Og der ble det gjort et unntak i forskrift for den type virksomhet, der man sa at de anleggene er så små at de kan vi godt godta uten at vi må planlegge for de i kraftsystemet. Det ble gjort for en god del år siden. Og det har da også blitt videreført inn mot ikke bare vannkraft for mikro- og makroanlegg, men det har blitt også praktisert for sol. Her får du da faktisk måle flere enheter opp mot felles målepunkt.
Så ordningen går på at du har et måler som knyttet på gården da, opp mot nettselskapet, hver seg Hofslund eller andre. Den måleren dekker flere enheter. Kravet er da at målingen skjer her, og at Hofslund ikke har tilkoblet måler på hvert enkelt objekt. For hvis Hofslund har måler her, og der, så er det igjen individuelle vurdering på det nivå. Tillegg så må det eie eget nett nedenfor det punktet der. Eget landspent nett under 1000 volt. Det kan ikke være større enn 1000 volt. For hvis det er over 1000 volt, så må konsesjon som nettoperator igjen. Hvis du da, her har du også fritak med hensyn på omsetningskonsesjon, som hvis bonden eier dette produksjonsanlegget og han har andre som bor på gården, så kan han selge strømmen til de andre på gården på andre bygninger uten å søke omsetningskonsesjon. Men hvis han selger til noen som ligger over i Hofslunds nett, så må du ha omsetningskonsesjon selv om det gjelder 1 kWh. Så er det ikke noe størrelse inn i bildet der. Så dette er det eneste unntaket til ordningen i dag. Du kan praktisere dette med en plusskundeordning der grensa på 100 kWh ligger her. I stedet for på hvert enkelt objekt. Fordelen med dette her da, vil jo være at du kan utjevne profilen for alle disse her samlet. Det vil si brukstimene og når du bruker energi vil kunne legges sammen og du får en felles profil, ofte jevnere enn om hvert enkelt objekt hadde opptrett med en egen måler. Du kan da etablere større egenproduksjon. Større egenproduksjon som dekker alle enhetene, sammenlignet om du hadde kunnet supportere ett og ett. Og ofte når dette blir større produksjon, så blir kostnaden med investeringen per kilowattime også lavere. Så det vil øke lønnsomheten knyttet til investeringen. Grunnlaget for at NVE har vært veldig tydelig på dette med omsetningskonsesjoner og kundens frihet til å velge, er for å fremme konkurranse. Hvis du har da eksterne boende innenfor ditt eget nett på gården her, så vil de en sånn ordning egentlig ikke kunne gå ut og velge en annen strømleverandør enn deg som boende, om du har sett. Så det er en monopolsituasjon du egentlig oppnår i et sånt perspektiv, og det er det de prøver å forhindre. Denne ordningen har vært oppe til vurdering flere ganger, men det har ikke vært politisk flertall til å avskaffe den. Det er nok et påtrykk til at denne kan være på vei ut. Det har ikke så stor praktisk betydning, tror jeg, i forhold til etablering av skol for dere. Det er ikke så mye mer å hente i denne ordningen, annet enn noe skala for det. Kort oppsummert, det viktigste, og det må kjenne til, prinsippet er ofte en kunde, en måler, et produksjonsanlegg, eneste unntaket er gårds- og grendeverk. Det er eneste unntaket som er til. Og vi har mange borettslag og større institusjoner som bygger solcelleanlegg, og så blir de klar over dette kravet etterkant, og da har de et problem. For hvis du dimensjonerer anlegget på borettslaget ditt under forutsikten at du trodde at du skulle dekke alle beboerne, så får du ikke det. Da ender du med å produsere bare på den fellesmålte anlegget. Da produserer du antallet mer enn de 100 kW som er lov til å få ut tilbake til nettet innen plusskundordningen. Og dermed blir du klassifisert som en produsent, og alt det medfører. Det er ikke enkelt. Så dette prinsippet må dere være klar over. Høringen kommer nå til høsten om da borettslag, først og fremst, felleseide anlegg, skal det kunne tillates en virtuell netting, så vil det være et ytterligere unntak utover det man har på gårds- og grendeverk i dag. I tillegg så kommer det en ny høring på tariffen, og den må dere følge med på, for den vil ha store økonomiske konsekvenser for virksomhet med store svingninger i effektuttaket. Det kommer til å koste mye penger.
Så det å ha effektbegrensende tiltak for deres virksomhet, det å sette inn effektbokter og være bevisst når dere bruker effekt, det kommer til å bli viktig for å holde strømregningen nede. Hvis dere skal kjøpe sol, så må dere dimensjonere det riktig. Og alt for mange med for god plass kjøper for stort. Dere må kjøpe slik at dere erstatter 1 kWh i forbruk fra nett med egenproduksjon, men ikke mer. Ved å selge det til strømmarkedet, det ødelegger kalkylen, det ødelegger lønnsomheten i investeringen. Så bygg heller for lite, dekke opp basis egen last, og ikke mer enn det. Stå imot disse aktørene som sender paneler, det ikke vits å proppe takene full hvis det ikke har behov for det. Ofte står du igjen med å kun ta og dekke et sted om 5-10% av årsforbruket ditt gjennom en solproduksjon av anlegg, hvis du skal være i stand til å matche de timene du tar for nett. Legg økonomiske prinsipper til grunn for investeringskalkylene, og ikke bare ideologi. For det er tross alt lever en konkurranseutsatt i verden, og må ved riktig implementering av sol også kunne regne det igjen på fornuftig grunnlag. Hensikten må være å ta i bruk den type kilder og bli mer konkurransedyktig. Og så er det mange glemmer. Verdien av en solinstallasjon som dere kjøper, den skapes ikke når installasjonen er ferdig. Den skapes når dette skal forvaltes de neste 30-40 årene. Og når vi snakker da aktiv forvaltning, så må det styre energiproduksjonen fra dette anlegget opp mot eget forbruk i samtid, og opp mot mulighetene for lagring, det vil si å buffre og ta ut energien på et annet tidspunkt. Være seg inn til vann eller betong eller andre ting. Og vi optimaliserer det der opp mot kraftsystemets prisutvikling og nettleie og tariffstrukturer, så kan dere mangedoble verdien av egenproduksjon. Men det varer da i 30-40 år. Og det er ofte krevende å holde på med selv, så der vil det komme aktører som tar den forvaltningen på vegne av dere. Men det vil gi et betydelig økt verdibidrag. Det var det jeg hadde. Håper det ga noen innspill og noen tanker, så lønner seg i hvert fall å sette seg inn i regelverket og tenke seg om før man hopper til investeringsbeslutning. Og når de gjør investeringsbeslutning, gjør det på fornuftige økonomiske grunnlag.